Novitskoyen appell av Kamil Ustad Ahmadi på kurdisk om situasjonen i Iran og henrettelsene mot politiske aktivister. Estersfermun legal utari kopeshandana keman bazmani kurdi lalayan ka kamila wa befermun. سپاس بجیر برای سرنا سولبک برای سان سرک پارلمان و پارلمان تهرانی ولاتی نروژ رک راو ناوندکانی مافی مروف لولاتی نروژ ایم وکو کندکانی هرمی ترندراتی نروژ زاره چی دیکه روی بانگوازی خومن سبارت بدوخی نالباری جیانی کردکان لیران دا روبروی ایوه برز دکینوا بداخوا پاشا تسرکاری دولتی نوید ایراندا ریجه و راده سرکتو گشارکانی بیس نور زیادی کردو هر روش کومالگ لسالکانی مدنی کرد بتاوانی بیر کردنوی زیاوازو رخنی پیشرکاری مافکاری مروف دست بسرو را پیچی بندی خانکان دکرین و تکردکان بتاوانی لهم و اما فانی که تناند لیاسا بنرتکانی خودا خودی ایرانش دا هاتوا به بشدکینو دا خوازه کانیان تاوانو دجایتی لگل تناهین توئی ایران دا دجمه دید لم راسایه دا روزی شما 26 اکتبر لدریجه سیاستی کشتو برو شبینستانی دولتی ایران دا سی زندانی سیاسی کرد بناوکانی حبیب الله گلپریپور و رضا اسماعیلی و شرکوی معارفی بتاوانی شر دش بخدا لسیدار درانو هر وها اگری لسیدار دانی 24 زندانی سیاسی دیکی کرد لراجاری دا هاتو دا هیا ایم داواکاری که دولت پارلمان پارت سیاسی کن راگه نکانو ریخ راوم رفت رستکانی ولاتی نرویش و کولاتی چی دوستو پشتیوان با گلانی چو ساوش جد بست لهمو دنیا داو ببه پرنسیب دیموکراتیکو مرفکانی چو سفاو لیاساکانی اندا لقاول رخنگری ام سیاست دجیم رویو شبینستانی کماری اسلام بیتو به هل بستی رول و آشرا پیشت کشتو برو بریم رو فکان لکردستانی ایران دا بگرید لگل وزده کردکانی هرینی تندراک نوی از دی 2013 بجیب کرد Situasjonen i Iran etter at Hassan Rouhani har tatt over makten har blitt verre for alle minoriteter i Iran og spesielt for kurdere. Mange politiske aktivister ble henrettet i siste tida i november og oktober. I forbindelse med denne tragiske situasjonen ber vi denne internasjonale opinion og offisielle myndigheter til å ta stilling til dette. Særlig vi ber menneskerettighetskomiteen i FN å ta en klar stilling til henrettelser og brudd på menneskerettigheter i Iran. Vi ber også Norge om å se på forholdene sine med Iran. Vi ber norske myndigheter å revurdere forholdene med Iran og ta hensyn til denne kritiske situasjonen. Vi fordømmer henrettelser av politiske fanger på det sterkeste. Jeg vet ikke om Mehnas er her. Mehnas Sofi. Gjør det, Lurin. Ja. Nå vi skal appell av Mehnas Sofi på vegne av nyhetsrasisme om situasjonen i Iran. Vær så god, Mehnas.
Mitt navn er Mehnaz Bamdat Sofi, og jeg skal si noen ord veldig kort. Nye SOS Rasisme fordømmer den politiske undertrykkelsen av kurdere. Vi fordømmer det pågående massedrapet av en av de største nasjonene i verden, fordelt på fire land, uten eget flagg, uten egne rettigheter, og som må leve i frykt fordi de er politiske, fordi de krever sin rett, fordi de ønsker å utøve sine menneskerettigheter. De siste to ukene har over 50 personer blitt henrettet. Det blir henrettet en person hvert halvt minutt i Iran. Av de 50 personene så var 16 politiske. Nye SOS Rasisme sier at også den norske staten må fordømme det iranske fascistiske regimet sin behandling overfor kurdere. Regimet vil ikke at folk skal tenke framover. Den norske staten, USA,